heter Jon Olav Last FM. Og jeg har blitt spurt av en på VG sitt forum, vgd.no, om jeg kunne poste noe wager match og snakke litt om hvordan jeg spiller wager match. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre det, og da tenkte jeg skulle starte for å varme opp fingrene litt med å spille One in a Chamber på launch. Det er weekend gambler, så ikke high roller, så ikke bli skuffet og skrik og sånt fordi det ikke er 30.000, det er 3.000. Men, må starte et eller annet sted, så får vi se. Det virker som connection er litt halvcrappy, men ja, fire bar, vi får se. Start nedi her. Åh, kjempefeil. Fikk i hvert fall knert av han. Jeg spiller på tactical, så jeg har ikke kniven på høyre bumperen. Åh, der hørte jeg den, gjorde jeg ikke. Så knivegreier for meg, det prøver jeg å holde meg unna så langt det er mulig. Nå kommer det en her. Han hørte, og bare fordi jeg hørte at jeg kunne knerte han. Den andre var jo bare egentlig en panic knife. Ah, så klarer jeg å bombe på han. Men vi får kniva litt. Nå er det mye action bak her, så nå kan det hende kommer noen. Det gjør han kommer nå. Så klarer jeg å bombe på han selvfølgelig. Han der kommer til å bli knertet. Nei. Sånn. Åh, nå ble det mye kniving her, men det... Åh, bommet jeg på han nå. Oi. Skal vi få kniva han her da, kanskje? Ja. 7-1. Not too shabby. To kuler. Kommer en her. Fikk vi han. Vi ser om vi klarer han her også. Det gjorde vi. 9-1. Ja, det er jeg fornøyd med. Ble litt hektisk der, så ikke snakket så mye. Men det gamet her så gikk det nesten bare på headset. Hører hvor de er en. Og når du hører hvor de er en, så er du klar over at de kommer. Og du har en kjempe fordel. Du vet hvor de er en. De vet ikke hvor du er en. Det gir deg det halve sekundet, eller de hundredelene du trenger for å vinne, rett og slett. Så det var en kjapp runde med One in a Chamber. 9-1. Så... Jeg lærte kanskje ikke så mye av det, men jeg skal spille gun game og sånn etterpå, så kan det ennå at jeg lærer litt mer av det. Hvis jeg har 6 kills med knives, det er kanskje ikke noe... Det er ikke en kjemperunde med One in a Chamber, men mori knife, så mori knife, da gjør jeg det. Jeg spiller kun wager match fordi det er moro, og fordi jeg skal tjene penger. Yes! Snakkes i en annen video. Ha det!